Men der er vi kommet tilbake til en ny trykk. Jeg heter Maria for å spille inn ukas podcast. Det snør faktisk litt. Jeg håper at det skulle bli mildere den uka. Jeg har litt sol og sånt, men så blir det ikke. Og mildere er det fortsatt ikke. Så vinter litt til. Nå skal jeg spille en podd, og så skal jeg til Oslo bukta. Så jeg får se hva jeg har fått etter å oppe. Ok. Da bare... Vi må finne ut av hvordan vi kan podde fra andre steder. Hjemme. Igjen. Jeg og Maria har spilt inn podd, og så ble vi sittende og jobbe hos henne med en del praktiske ting rundt selskapet vårt. Vi skulle egentlig til Oslobukta, men siden det snør, og etter litt avtale med noen av aktørene der, så blir det i morgen i stedet. Så derfor drar vi til morgen. Klokka jo nå faktisk 4. Jeg har vært hjemme en halvtime tid, filmet meg en video. Nå skal vi ut og gå en tur. Jeg tatt meg cardigan i stedet for skjorta, fordi vi skal ut i kulla, eller snøværet. Så nå er det bare å få på seg lue, våtter, jakke, alt som trengs. God tur. God tirsdag. Jeg driver og rydder litt her, for vi får vaskedame nå straks. Vi har ikke hatt vaskedame på 5 uker. Luksusproblem, I know, men det trengs nå for å si det sånn. Og vi får en ny vaskedame den gangen her, så jeg skal ta henne imot og bare vise henne litt rundt. Og så skal jeg Maria til Aker Brygge og Oslobukta og lage innhold. Så det full innholdsproduksjon dag i dag. Jeg skal møte henne klokka 10, så skal vi ta antrekksbilder. Og så skal vi lage innhold for Oslobukta og Aker Brygge, så er det nok ikke hjemme før sånn 3:30. Men jeg skal prøve å huske å ta dere med, sier jeg en gang, så glemmer jeg det. But I'll do my best. Jeg blir veldig sånn fokusert på å gjøre jobben. Men nå må jeg gjøre det ferdig her, og så skal vi dra. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Blir bildet bra? Ja. Ja. Hjemme igjen. Klokka er 4:45. Jeg har vært hjemme kanskje halvtime snart. Jeg og Maria hadde full dag ute i dag på produksjon. Og da kom jeg hjem rent hjem. Veldig deilig. Nå driver jeg og venter på at Fredrik skal hjelpe meg med noen bilder til en annonse for helt hjem. Og så skal jeg faktisk pakke ut noen nye posters fra Desenio, som jeg tenkte at jeg kunne vise dere. Jeg skal også sjekke opp angående rabattkoden, fordi jeg lager jo det her innhold til blogg og Instagram til godkjenning hos de. Dette er ikke en del av annonsen med Desenio, men hvis rabattkoden er gyldig når denne videoen går live, så kan jeg også si det. Jeg skal sjekke opp det først. La meg sjekke. Ok, jeg skal sjekke opp det. Kom tilbake. Fant ut av det. Rabattkoden er gyldig neste uke, så dere får følge med på Instagram og bloggen min om dere har lyst til å bruke rabattkoden. Det er altså søndag i dag når denne videoen går live, og på tirsdag tror jeg er rabattkoden til dere. Så dere får gå inn og sjekke der. Nå tenkte jeg at vi kunne pakke ut, så dere kan se hva jeg har plukket opp. Oi! Der da! Ok, så jeg har bestilt 2 giga rammer, 2 av denne størrelsen, som er 6x100, fordi jeg vurderer å bytte ut de jeg har over bak sofaen med noe som er litt mer i stil med på en måte, resten av leiligheten. De jeg har over sofaen nå, jeg kan vise dere. Det er de jeg har over sofaen nå. Jeg synes de er kjempekule, men jeg har lyst på sånn her trefarget ramme, og noen bilder som er poster som er litt cleanere på en måte. De her vil jeg nok da henge et annet sted. Så jeg kan vise dere hvilke posters dere har plukket opp også. Skal vi se. Ja, den får vi bare ta. Ok. Da er det stilt. Det her som er noen strå. Og mye strå. Det her som er sånn strå. Så nå tenker jeg at jeg skal sette det inn i rammene sine. Og så prøver Fredrik til å hjelpe meg å henge opp. For de veier jo litt. Så jeg håper jeg har sånne kroker til å henge det på. Jeg lurer om det har det for før jeg liker det. Eller om det her er større. Ok, la oss bare putte det i rammene sine. Så
Sånn, det her da de to jeg gikk for, og jeg har litt, litt med tanke på å henge de opp over der, men jeg synes det blir litt mye når jeg også har bilder der. Så jeg tenkte jeg skulle høre med Fredrik. Vi må jo ha noe over der også, men jeg føler det blir mye å ha bilder, bilder. Hvis dere skjønner, jeg litt usikker. Kanskje det går, men jeg føler det blir for mye, så jeg føler egentlig at det burde være over der. Ikke lett å bestemme seg. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. Ok, da bildene oppe. Nå det rukket å bli mørkt, vi har spist middag. Men bildene oppe hengt på sånne som jeg limer på veggen på en måte. Håper jeg de blir hengende nå. Men jeg har hengt på en måte en del høyere enn det de gamle var. Det er ringlyset her, derfor lys i, vind, nei, i bildet. Men jeg har hengt en del høyere enn de andre var, og så henger de på en måte ganske langt fra hverandre, men da midt på sofaen. Så jeg synes egentlig det ble ganske fint. I og med at det er så høyt under taket, så ville jeg ha de litt høyere. Planen var liksom egentlig, uansett, å flytte de andre litt høyere. Men nå ble det de her i stedet for, jeg synes jeg får se så mye bedre. Nå, jeg har en pakke fra Kerastase, som jeg kanskje har lyst til å pakke opp for dere. God onsdag. Jeg sa jo i går at jeg skulle vise dere Kerastase-pakka som jeg fikk. Men jeg ble liksom sittende og jobbe. Så bare glemte jeg det, og så ble det rett og slett for sent, for jeg var sånn trøtt. Så tenkte jeg at jeg kunne vise dere i dag. Det har jo ikke noe å si sammen for dere. Det er jo like lenge i videoen fra i går til i dag. Men jeg har fått denne pakka fra Kerastase. Og jeg tror jeg vet hva den inneholder. Jeg tror det er den nye... noen nye tilskudd til den lilla kolleksjonen, eller den her har du Blonde Absolute heter den, her har du Blonde Absolute Sisa Extreme serien, og den nye Fresh Affair tørrshampoen, håper du kommer til å like produkten like godt som jeg gjør, det blir spennende det blir ikke sånn, nei så det altså den serien som lilla Jeg har faktisk testet en del av de produktene før, og jeg liker de veldig, veldig godt. Jeg har fått med en sånn her lilla Kerastase-børste. Å, det er fint. Det burde egentlig greie med å ha her. Den var søt, liten og søt. Perfekt å ha med på nese. Og så har jeg fått deres Blonde Absolute her Shampoo and Cream Hydration Instant. Ultra Moisturizing Post Bleaching Procedure Shampoo and Cream. Det ser ut som shampoo i en boks. Og så med deres Overnight Recovery Serum. Den. Og så med deres Intense Blonde Strengthening Oil Concentrate. Jeg liker jo Kerastase-oljen veldig godt. Den blir spennende. Så deres nye Refreshing Dry Shampoo. Elsker å finne det tørre seg på. Og så deres maske, altså hårmaske. De er jo så gode. Som dere kanskje vet, så hadde jo jeg og Kerastase på allesen i bryllupet. Den der. Det gleder jeg meg for å være. Og! Han er så søt! Og skikkelig stor og god med sånn silke. Ah, den er skikkelig fint. Så gøy, så jeg har fått det. Og så hentet jeg en pakke. Felix skal ta så fint. Hentet jeg en pakke på posten i går, og den var fra Essie. Jeg tippet nok at jeg skulle hente den før den var Valentine's. Men det gjorde jeg jo ikke. Og her slo det også en pakke med Love Hearts. Og det har vi spist opp. Men her er det altså Valentine's Day 2021. Ja, så det er hei finne, vi ønsker en kjærlighetsfull valentinsdag, hilsen fra Essie. Her er det altså et litt sånn der med hjerte. Det er litt sånn, det er en neglokke der også. En lys, lys lilla ser det ut som. Glow and Arrow, den ligner litt på den hjertene faktisk. Så hvis dere liker fargen i hjertene, så finnes den ish i Essie. Så er det denne fargen, som litt mer sånn gull-aktig, Heart of Gold. Og den her, som heter Cupid's Bow. Og den her, som heter Gilded Goddess. Her var det mye lilla rosa, da. Men det var det jeg ville vise nå. Jeg vet at vi har hentet et veldig digg bud i dag. Jeg gleder meg til å vise dere. Og etterpå skal jeg til Champollen-tur for et møte, eller for å plukke litt på noe samarbeid.
Og dere kan få bli med på det. Men det er ikke før om jeg får det bra før om litt over 3 timer. Så før det skal jeg sette meg på dataen og gjøre en del jobb. Og kanskje filme en YouTube-video. Så vi får se hva det blir å vise dere. Da skal jeg til Champol. Og det snør ute, så bare det. Ikke tatt meg for å bli, men det ble hvertfall en lue. Og ja, ut så kommer jeg. Og handsker og ja, alt. Let me show you what a good time looks like. You can't do better. Ok, tilbake fra møte med Champol. Jeg glemte helt å vise dere hva jeg plukket med, men det kan jeg vise dere en annen gang. Senere. Nå er jeg og Fredrik ute og går tur med Felix. Lufter oss litt, mens den er lyst og sånt. Men det er jo snøkaos. Og så er det nettopp bildet med annonse. Jeg kan sette inn her. For denne klokka fra Aurelia. Bildene er veldig koselige i snøkaoset. Det er ikke så kaldt da. Eller, synes du? Nei. Jeg synes heller ikke det er så kaldt egentlig. Det er litt deilig. Det snør da. Som dritt. Snusmumrikken. Snusmumrikken. Kom, Felix. Noen som lukta godt her, eller? Ja. Oi, der var det en hund. Det var den, ja. Det her er å se på YouTube. Veldig lyst. Therese Lindgren akkurat da. Og jobbe litt. Og så fikk jeg nettopp bud på døra. Fredrik sitter inne og jobber på kontoret. Og budet meg fra Freya. Altså, bud fra Freya. Det var det beste budet på lenge. Og jeg får ganske mye forskjellig. Så det er veldig mye dyrere enn det her. Med bud fra Freya. Med deres nye melksjokolade. Med brownie. Fudge og havsalt. Det er onsdag. Gjett om jeg skal kose meg med den nå. La Fredrik smake om. Digg. Sånne her bud kan jeg godt få flere fra. Samarbeid fra. God torsdag. Klokka er faktisk snart 1:30. Men jeg har egentlig bare filmet reels det hele helga. For vi drar inn til Fredrikstad i kveld. Og da gidder jeg kostyme og filme reelsene der. Så da har jeg gjort det på forhånd og pakket meg med antrekka. Så det var egentlig en sånn 2 igjen. Oi. Hva skjer det? Rolig avslappet til ting. Jo, så det jeg skulle si før han la seg på rygg, var at da han fikk egentlig litt liksom pakka Helgas antrekk i sammenslengen. Men jeg tenkte nå, for jeg skal straks til frisøren, derfor har jeg ikke vasket håret, eller vasket håret, så blir det bra i dag. Jeg klarer tydeligvis ikke å formulere meg, eller derfor har jeg ikke vasket håret i dag. Men jeg har fått så sykt mye fint fra Kapalje det siste, så jeg har lyst til å vise dere det. Noe av det har jeg på meg her, så jeg tenker at jeg skal lage dette story også. Så det kan man rett og slett bygge story. Hvis ikke, så får dere se det her nå. Så dere kan få lov til å bli med meg inn på kontoret mitt, så skal jeg vise dere det før jeg drar til frisøren. Ok, la meg starte med det jeg har på meg nå. Det er den rosa genseren her, som er sånn 3/4 erv. Den er sånn skikkelig knallrosa, så fin. Og så er det den her hvite buksa. Den er litt kort, så jeg skal ha sånne høybudstil. Men superfin på, ganske høy på livet, går til navlet min. Og veldig fin lengde til sånn chunky boots. Så det her er første, og så skal jeg faktisk ha en jakke over. Når jeg går ut nå etterpå, og det er nemlig den her, en sånn jacket type, som er sånn skikkelig myk i materialet. Så jeg tenker den, og så må jeg nok ha en jakke på utsiden her igjen. Men det her sammen, så fint. Og det her er sånn du kan gå når du blir mer vår, så går du med å gå bare sånn her. Denne genseren er også ny fra Kapal, med litt blomster der, og veldig fine ærmer. Den er så supersøt. Jeg hadde den på meg forrige torsdag, tror jeg det var når vi dro på fjellet, med bare vanlig jeans, men også veldig fin til hvite jeans. Altså, hvor fin! Elsker sånn her strikk. Neste er denne blusen med sånn knapper nedover, og sånn firkantet utringning, og puffermer, og blomsterprint, altså. Den er så søt, og jeg bare gleder meg til det er varmt nok til at jeg kan bruke den her ute, for nå er jeg veldig sånn strikk og lag på lag og sånn. Men denne blir superfin utover våren, og særlig til sånne lyse bukser. Altså, jeg elsker det. Jeg har også fått 2 kjoler, eller det vil si en kjole i 2 ulike farger, tror jeg det er. Og det her er den ene fargen. Den her kan jo også fint brukes til liksom skinnbukser og sånne ting. Og med genser og sånt på utsiden. Men den her blir bare superfin.
utover våren. Og jeg gleder meg, og man kan jo ha høy på utstil og sånt, men i og med at den er så lys, så gleder jeg meg til å bruke den her når det blir litt mildere ute. Den er supersøt. Jeg ser at jeg må få litt farge på de beina, men den er så fin. Og nå skal jeg vise dere den andre fargen. Og dette er da kjolen i den andre fargen. Som dere ser, så er det samme print og farger som den blusen jeg viste dere. Den her har jeg allerede vist dere i en video på Instagram med en grønn cardigan over. Og den cardiganen skal jeg vise dere nå. Altså, den her er jo perfekt i svarte strømpebukser, fordi det er en del mørke farger i den. Så den her er enda mer perfekt å bruke nå. I overgangen i hvert fall med strømpebukser til. La meg vise dere med cardiganen. Den her, lysegrønne. Den er så fin. Jeg tror aldri jeg har brukt den to ganger, og jeg fikk den pakket her for en uke siden, tror jeg. Se så søt den er. Jeg synes jo at til en sånn her cardigan, eller til en sånn her kjole, så er den superfin å bare knyte opp sånn her. Men den cardiganen er kjempefin å bruke på utsiden. Jeg har også genser på utsiden topp, eller noen til jeans også, det har jeg også gjort. Men den er så fin, jeg bare elsker fargen. De to neste tingene er den her jeansen. Den her hadde jeg også på meg forrige helg. Jeg tror det er samme bukse som den hvite. Faktisk, den er altså litt kort og relativt høy på livet. Og så er det den her lyseblå skjorta som er perfekt oversized. Superfin lengde på. Altså, hvis jeg først skal ha på meg skjorte, så er det sånn her jeg liker de. At det på en måte er litt mer, ikke så fitted. Og så fin blå farge. Nå skal jeg vise dere en trench, og så tror jeg det blir siste. Siste trenchcoat. Kjempefin trenchcoat. I sånn lys beige med, altså den er dobbeltspent. I feil vei? Nei. Jo, den er dobbeltspent. Du kan knepe den begge veier, tror jeg. Og så knyting i livet. Og fin lengde. Denne gleder jeg meg til å bruke. Den bare blir litt varmere. Og det var da det siste plagget jeg hadde lyst til å vise dere nå. Nå må jeg pakke ned tingene mine, rydde litt her, skifte igjen, og komme til frisøren. Jeg skal begynne til Line til en kaffe først da. Line er litt lenge siden jeg har sett. Og kanskje innom Other Stories sin tur. Jeg må fortsatt. Shoes off, you don't have to hide it.